syns du, Jørgen? Er det bra nok? Ja. Sikker? Helt sikker. Det er ikke litt uinteressant, da? Nei, på ingen måte. Det er rett og slett fascinerende, er det. Ikke litt uoriginalt heller? Jeg har aldri sett maken. Hva mener du? Nei, jeg mener det. Det er praktfullt. Ljuger du nå? Ja, så det renner. Nei, jeg ljuger ikke. Jeg mener at det er helt fantastisk, æresord. Altså, jeg er så nervøs. Det er min første utstilling på mange år. Men dette kommer til å bli en kjempesuksess. Tror du det? Helt sensasjonell. Du sier ikke det bare for at jeg skal føle meg bedre? Ja, men hva vil du jeg skal si, da? Blir du mindre nervøs hvis jeg sier at det går rett i dass? Nei. Tror du det? Nei, jeg tror ikke det. Men man kan jo aldri vite. Å nei, Jørgen. Nei, jeg bare tuller. Helt alvorlig. Jeg mener at det kommer til å gå fint. Du er helt fantastisk. Du blir med ned på galleriet. Ja da. Det var klokken 6, var det ikke det? Ja, du kan glede deg til å treffe han som har galleriet, ass. Ja, hva het han igjen? Sverre. Sverre, du? Ja. Bare Sverre? Nei, Sverre Frikk Nilsen. Frikk Nilsen? Mm. Ja, det var vel bare Nilsen før galleriet åpnet, tenker jeg. Han er bare helt skjønn, altså. Han er så oppmerksom og entusiastisk på mine vegne. Ja. Han er bare så begeistret for maleriene mine, vet du. Sikker på hva maleriene dine er begeistret for, da? Han er så flink til å muntre og støtte en usikker kunstner. Usikker kunstner? Og til å trøste meg. Det var da fælt så flink han var, da. Han var ikke høy og kjekk også, vel? Jo, veldig kjekk, faktisk. Høy, pen, kraftig, muskuløs. Ja, hva vet du om det? Har du tatt på han? Ja, men Jørgen, da. Jeg syns ikke det er noe morsomt. Nei, pappa er sjalu. Skjønner du ikke det? Nei. Hvorfor er du det da, Jørgen? Fordi han ikke er så høy og kjekk, tenker jeg. Begynner du òg, da? Slapp av nå da, Jørgen. Er det i morgen jeg skal til tannlegen og trekke den tannen? Ja. 7:15. Å nei. Det er jo bare en bagatell. Melketann som til og med er løs. Det er ikke en bagatell. Jeg får bedøvelse, jo. Er ikke det fint, da? Nei, det er vondt. Ja, det er sikkert vondere uten. Forrige gang var jeg lam i halve ansiktet nesten hele dagen. Bare så pinlig, da. Pinlig er det vel ikke? Du ser jo ikke skjev ut. Nei, men jeg siklet på den ene siden. Og jeg var den eneste i klassen som ikke merket det. Ja, det var vel ikke så farlig? Jo, det var det. Vet du hva som skjedde, eller? Klassen spleiset på smokk til meg. Jeg skal følge deg til tannlegen, jeg, jenta mi. Bare du? Det går ikke. Hva mener du nå? Pappa må også bli med. Nei. Jo, ellers går jeg ikke. Ja, ok, da. Du, vet du hva? Da kan vi nevne den visdomstanna di med det samme. Altså, da blir jeg ikke med. Ikke tull, pappa. Jo, selvfølgelig skal jeg bli med. Altså, du nevner ikke den visdomstanna. Nei da. Æresord. Ja. Har du tannlegestrekk, du òg? Jeg, nei. Langt ifra. Pappaen din er ikke redd for noe som helst. Han bare ta det med ro, jenta mi. Altså, du nevner ikke den tanna. Æresord. Ikke med et ord. Nei, jeg visste ikke at det var skoletannlegen vi skulle til. Hva er forskjellen? Han er like uansett. Nei, skoletannlegen er mye verre. Husker du da jeg gikk på skolen? Hadde vi en gammel sullik av skoletannlege. Lampe Olsen het han. Vi kalte han bare for Stearinlys Jensen. Han var så svaksynt at han måtte helt inn til drøvelen på deg for helt tatt å se tenna. Drakk jo han da. Gjør ikke da. Og en gang borra han en av gutta i tunga. Så blir det svart. Nå kommer du opp, Jørgen. Ser du ikke at Victoria er nervøs, da, stakkar? Ja, Holm? Nei, ikke tale om. Visdomstanna mi får du aldri.
Victoria Holm? Ja, det er ikke meg, det er henne. Hei, Gud, det er kjørke. Ja, men da får du komme og bli med meg du da, Victoria. Kom. Du må også bli med. Sånn. Og pappa, han vil vente ute? Nei, langt ifra. Pappa vil vente ute. Nei, de må da forstå at jeg kan ikke bare sende en uføretrygd i posten. De må jo undersøkes først. Ja, men hva er det som plager dem da? Lei av å betale skatt. Nei, alvorlig talt. Jeg kan godt sette opp en time for dem hos doktor Bøver. Nei, akkurat nå har han pasienter. Hva sier de? Hvor mye koster en uføretrygd? Nei, altså, unnskyld meg, vi driver legekontor her, ikke landhandel. Megge sjøl. Se her. Skal bare kjenne litt på deg her, jeg, Klausen. Ja, jeg vet hvor jeg skal kjenne, Klausen. Ja, sånn, ja. Ja, men du har nok fått den virusen som går nå. Nei. Jeg er rimelig trygg på at dette er bakterielt. Så vi bør vel skrive ut litt antibiotika her, ja. Nei, altså... Apocillin, 330 milligram. Tas to ganger om dagen sammen med et måltid mat. Også en flaske kosilan hostesaft for å fjerne slimet i bronkene. Ja, nå tok vi en slimprøve av deg i forrige, Klausen, og resultatene sier virus. Nei, jeg vil ikke umiddelbart hoppe på en slik konklusjon. Jeg hopper ikke heller, Klausen. Men virus er virus, og den må bare gå sin gang. Nei, ikke dersom dette utvikler en faringitt. En akutt betennelse i svelget mellom mandlene og drøvelen. Ja. Jeg tror ikke det, Klausen. Ja, vi skal ikke tro her, doktor. Vi skal vite. Og de skal være klare over at dette kan lett utvikle seg til en monomykulose. Ja, kyssesyke. Og du vet det, ja. Ja, da vet du også at det eneste som hjelper her er intens antibiotikabehandling på det stadiet vi befinner oss i nå. Ja, jeg tror vi lar det bli som jeg har sagt, Klausen. Så gi det noen dager, og så tar du så mye flytende føde som mulig og holder deg litt i ro. Og så kan vi ses igjen her på torsdag. Dette her er særdeles uansvarlig, doktor Bøver. Nei, det er ikke det. Altså, du må jo tro på meg. Og så kommer du på torsdag. Ja, ja vel. Og hvis jeg ikke kommer på torsdag, så ses vi i Aftenposten. Hva? Under dødsannonsene. Ja, men da skal vi se litt på tannen din, Victoria. Kan du gå på? Sånn. Ja, se der, ja. Du skjønner at du har dobbelt med tenner, og da må vi trekke melketannen. Ja, vent litt, skal jeg kjenne om kanskje den er litt løs allerede? Vet du hva? At du skal få litt bedøvelse, sånn at du ikke kjenner noen ting. Tror du at du kan vente litt? Jeg må bare forsikre meg om en del ting først. Ja. Hvor lenge varer bedøvelsen? Den varer ikke så lenge, du. Hvor lenge? Ja, et par timer, kanskje. Ikke mer? Nei. Tror du jeg kan få det skriftlig? Nei, Victoria, slapp av litt nå, da. Så gaper du om. Gaper du om, skal vi se. Sånn, skal vi se. Men da skal vi kikke litt på tannen din. Vent litt. Ja. Bedøvelsen virker ikke enda. Jo, den virker om et par sekunder nå. Nei. Kjenner du det? Nei. Nei, da virker den. Ikke på denne siden. Neida, men det behøver den ikke. Skal vi se. Og så en liten ting til. Ja. Vet du hvilken tann du skal trekke? Ja. Det er denne. Akkurat, ja, det vet jeg. Så kan du gape opp nå. Skal vi se. Vokse inn i dette her. Men det var kjempegøy. Skal vi røske ut den til? Nei, det var bare denne gangen. Men kanskje en annen dag? Ja.
ble vist litt for mye for pappa, tror jeg. Han rømte han. Hvor er den da? Der! Jørgen! Det er ikke noe uvanlig problem, dette her. Det er mange ektepar som sliter lenge for å få barn. Ikke så lenge, vel? Nei, skal jeg innrømme at i deres tilfelle har det tatt veldig lang tid? Ja, 8 år. Jeg blir helt nervøs av det. Jeg blir helt utslitt, jeg. Men det er jo moro. Ja, unnskyld meg. Ja da, Jørgen. Ja da, jeg kommer på galleriet rett etter jobben. Ja, jeg har noen pasienter nå. Ja, hei. Jeg beklager så mye. Nei, som sagt, det er mange som sliter veldig med å få barn, og dere har prøvd veldig lenge uten å lykkes. Så jeg tror at i første omgang at vi skal ta en sædprøve. Og hvem skal gjøre det? Ikke hun i resepsjonen, vel? Nei, dette er noe dere gjør hjemme, og så bringer dere prøven hit. Ja vel, da kommer jeg med den i morgen. Et spørsmål bare. Når det gjelder denne sædprøven, må jeg være med på den nå? Ja, det er fritt valg. Du hørte hva doktoren sa. Åh, Gud, Jørgen. Jeg er så nervøs. Slapp av deg. Det ser jo fint ut, dette her. Ja, men tenk om jeg ikke får solgt et eneste bilde, da. Ja, da får vi ta det med hjem igjen, da. Nei. Men dette fikser vel denne Sverre, han som er så fantastisk? Å, jo, ja, ja, han gjør sikkert det. Jørgen! Hei! Nisse! Ja, visst! Kjenner dere hverandre? Ja, vi gikk i samme klasse på gymnasiet. Sverre Nilsen, men vi kalte den bare Nisse. Ja. Men nå har jeg altså lagt til en frikk foran da jeg åpnet galleriet, vet du. Frikk Nilsen heter jeg nå. Her lyder litt mer kunstnerisk. Ja, absolutt. Gud, jeg har gledet meg sånn til at du skulle dukke opp, vet du. Du vet da Eva fortalte at hun var gift med deg, så skulle det jo bare mangle at vi ikke vi ordnet en liten utstilling. Åh? Gud, altså. Faen, så hyggelig å se deg, altså, etter alle disse årene. Ja, ja. Ja. Det var ikke så hyggelig. Ja, fremdeles like genert. Du vet, Jørgen har kanskje fortalt deg det. Hva da? Du vet da, vi gikk i samme klasse. Ja. Nei, det var ingenting. Å, jo da, det var mye der, vet du. Jeg var jo så forelsket i Jørgen, ser du. Ja. Ta det med ro da, Eva. Jeg avlyser hele utstillingen, og det mener jeg. Nå må du slappe. Slappe? Hele utstillingen er jo kommet i stand på falske premisser. Nei. Ikke fordi jeg er en god maler. Ikke fordi jeg er en interessant og talentfull kunstner. Nei da. Selvfølgelig er det derfor begynner du å kaste ting også nå. Jeg er ikke helt idiot, altså, Jørgen. Ja, men det er det ingen som har sagt. Nei, kanskje ikke direkte. Men det er tydelig at det bare var én grunn til at Sverre ville holde denne utstillingen. Har du hørt sånn tøv? Nei, men vær så snill. Ikke prøv å bortforklare det da, Jørgen. Den eneste grunnen til at Sverre ville holde denne utstillingen var at han var forelsket i deg. Kanskje du skulle gå opp på rommet ditt litt, Victoria? Ikke tale om det her, det skjer noe. Nei, det skjer ikke noe her, Victoria. Jo, det vil jeg si. Nei, altså, hør her. Er det så farlig om jeg vet at du har vært homse da? Det har jeg deg vel ikke vært? Det har han ikke vært, Victoria. Du har ikke det, Jørgen. Nei! Er det min skyld at Sverre var forelsket i meg på gymnasiet? Nei, det er sant. Er det min skyld at jeg er en flott mann? En skikkelig sexbombe. Toria da. Altså, nå må vi holde opp med dette tullet. For det første, jeg har ingenting med den utstillingen å gjøre. Og for det andre, du fortalte jo fyren at vi er gift. Han håpet kanskje du er bi da, skjønner du. Det var da svært så mye du vet om sånt da. Jeg vet alt om sånt, ja. Hva? Jeg er 12 år. Ja, du er det. Men jeg visste ikke om sånt da jeg var 12. Jeg skjønte ikke det med Sverre engang, og da var jeg 18. Gjorde du ikke det? Nei. Så det skjedde ikke noe, altså, Jørgen? Nei. Ikke en liten
en gang? Nei! Å, Jørgen! Nå går jeg på rommet mitt, for nå er alt så het du her at det er til å sovne. Klausen, hvordan går det med influensaen da, Klausen? Den er over nå. Ja, men så fint da. Hva er det for noe i dag da? Otitis externis. Ja vel, ja. Ja. Og hva er det for noe da? Betennelse i ytre øregang. Hadde det ikke vært en idé om doktoren stilte den diagnosen? Altså, nå har jeg en viss kjennskap til medisin selv, da. Ja vel, takk for i dag. Adjø, Klausen. Hva? Ja, hvis du har så jævlig god greie på hva som feiler deg, så trenger du vel ikke noe doktor? Jo. Altså, jeg trenger en resept. Ja, det er vel også doktoren som avgjør det, va? Ja, jeg vet hva jeg trenger. Altså, da foreslår jeg at du går og raner et apotek. Hva med hager? Jeg skal si deg en ting, jeg, din lille maddik. Det er to ting som feiler deg. Hypokonda og kverulant. Åh, Morklassen. Er du bedre? Ja, da snørrer jeg borte, men den er fremdeles hypokonda. Ja, i dag er det visst... Otitis externis. Ekstra vondt i tissen. Vet du hva? De burde avskjedige den pøbelen der. Jaså? Ja. Så du tror du har ørebetennelse nå, da? Nei, det er ikke noe jeg tror, det er noe jeg vet. Ja. Dessuten så har jeg en svulst i nakken. Ja, du får bli med inn her, da. Ja. Jeg tror den er ondartet. Mm-hmm. Ja, det er flere i familien min som har dødd av kreft. Ganske mange, faktisk. Nesten alle. Du får ta en titt på dette her, da. Ja. Se hvor er det hen. Er det det der? Ja. Ja, det kan jo være en kong, det... Furunkel? Det er jo det samme, da. Men... det er nok ikke det. Nei, det er ikke det, nei. Nei. Nei, det var det jeg håpet. Jeg håpet og håpet i det lengste, men så tenkte jeg at nei. Så heldig er nok ikke jeg, nei. Nei. Så det er definitivt ikke en furunkel. Nei. Det er en karbunkel. Mm. Karbunkel, det er en stor furunkel. Eller som vi sier på godt norsk, en kjempekong. Nei, det tror jeg ikke noe på. Vet du hva, Klausen? Nei. Det driter jeg i. Se her. Henvisning til spesialist. Oh, takk. Vær så god. Hva? Til psykiater? Ja. Fordi det er de som behandler hypokondri. Dette her, det er det frekkeste. Ja, det blir 250 kroner, takk. På hva da? Altså, dette her er siste gang jeg setter min fot i dette legekontoret, bare så du vet det. Æresord. Vet de hva de er? Nei. De er psykopat, de. Ja. Og nå kommer jeg og tar deg! Det er kjempesuksess, Eva. Jeg er helt sjokkert, jeg. Vet du det ikke, jeg? Jeg har alltid syntes at de bildene du har hjemme er helt fantastiske. Nei, men tusen takk, Sara. Skål! Unnskyld, jeg må få hilse på kunstnerinnen. Birger Rasmussen. Åh, Eva Holm. Jeg er kunstsamler. Åh, sier du det? Må man ikke være ganske rik, da? Jo, jeg er hva man kan kalle det økonomisk uavhengig. Så virkelig så hyggelig for deres frue, da? Ja, jeg er enkemann. Ser de det? Kanskje jeg skal få lov å vise deg litt rundt? Takk, Eva. Var det Birger? Ja.
Se på dette her. Unnskyld, men jeg kommer fra kulturavdelingen i Dagbladet. Åh, gjør du det? Ja, nå blir jeg slakta. Jeg får gratulere med en flott utstilling. Åh, ikke tulla. Jeg synes virkelig bildene dine har både personlighet og en sterk kunstnerisk nerve. Ja, kanskje spesielt det bildet der, Demring? Skumring. Ja, ja, skumring eller demring. Ja, jeg ville i hvert fall bare si at vi kommer til å skrive noe meget pent om utstillingen. Åh, hørte du det, Jørgen? Skål da. Skål. Tusen takk. Skål. God dag. Sebastian Bøver. Ja, god dag. Så du likte utstillingen? Å, ja. Ja, jeg også. Meget imponert, sågar. Å, takk. Ja, jeg har jo sett en del i min tid som internasjonal kunsthandler. Kanskje du og jeg skulle gå bort til et stille hjørne og utveksle noen meninger om stil og form? Ja, kanskje det. Du, han er ikke sann, altså. Vel, du vet jo at for Sebastian er hver kveld som et hingsteslepp. Gratulerer, Eva. Åh, takk. Mm. Oi. Nei, men så deilig leppestift, da. Mm. Smaker kirsebær. Ja, nei, altså, jeg må unnskyld at jeg sier det, altså. Men jeg hadde bare følelsen på første stund at dette ville bli en stor suksess. Åh, hadde du det? Ja, altså. Dere må hilse på Torben. Ja. Fru Frikk Nilsen. Herr Holm. Ja, ja, Torben. Vi må ta oss av de kjøpelystene. Vi må jo leve vi gallerieier også. Ja. Hei, Jørgen. Hørte du det, Jørgen? Fru Nilsen? Jeg tenkte det, Eva. Hva da? Det kunne jeg jo vært. Har du vondt, det er visdomstanna di? Ja, nå er den virkelig vond, altså. Ja, den er blitt verre og verre. Du vet jo, jeg har allerede bestilt time hos tannlegen for deg. Hvor da? Det kan vi snakke om siden. Ja, det snakker vi om siden, for nå skal vi feire deg. Jo. Gratulerer da, Puff. Mm. Jeg er helt overveldet, altså. Dette hadde jeg aldri drømt om. Og i dag har du tjent en liten formue i tillegg. Ja. Du, det er det visst flere som er i ferd med å gjøre det. Ja, morgen igjen, fru Iversen. Steffensen. Bare gå inn, jeg kommer om et øyeblikk. Takk. Var det i dag han Hightower skulle komme? Med den sedprøven, ja. Ja. Kan du bare be han komme inn til meg med en gang? Ja. Ja. Åh. Er det tann igjen? Se, hvor kom det til tannlegen? Ja da, jeg skal det. Noe tannlegeskrekk, vel? Nei, jeg har ikke det, tenk. Jeg er ikke redd for noen ting. Ja, så gitt. Pyse. Hei, hei. Husker du meg fra i går?